dag skal vi besøke Bjørgeberget Samdrift I Brumunddal. Vi skal se på grovfôrkvalitet, vi skal se på grovfôropptak, og vi skal se på grovfôrutnyttelse I kufjøset her. Vi skal også se på DLM, som et dataprogram som hjelper deg med å optimalisere fôrseddelen, slik at du får en god fôrutnyttelse og en økonomisk produksjon. Velkommen til Bjørgeberget Samdrift. Her driver jeg sammen med naboen min, Lars Opsahl. Mjølkeproduksjon på ca. 50 mjølkeku. Vi har ca. 600 mål dyrka mark, hvor vi dyrker gras, hovedsakelig, litt rann kønn. Og vi veldig glad I beiting, så vi beiter aktivt med kua så lenge det går an på sommeren. I disse dager opplever vi stadig større fokus på selvforsyningsgraden I norsk husdyrproduksjon. Vi ser at verden blir stadig flere huer å mette, sammen med at vi står overfor en klimatisk utfordring som kan sette verdens matproduksjon under sterkt press. I denne forbindelsen her så har jo FNs klimapanel bedt hvert enkelt land om å utnytte de naturressurser de har tilgjengelig til å produsere matproduksjon. I Norge så vi et beite- og grovfôrland, ca. 2/3 av arealet som blir dyrka, best egnet til grasproduksjon. I året fremover må vi sette fokus på grovfôrdyrkinga, grovfôrkvaliteten og ikke minst utnyttelsen av grovfôret I norsk storfefjøs. Dette blir nok en av de viktigste oppgavene vi I norsk husdyrproduksjon står I året fremover. En ting å produsere riktig fôr, en annen ting å utnytte det fôret du har best mulig I ditt fjøs med dine dyr. Vi I fjøssystemet jobber daglig med å legge til rette for maksimal fôrutnyttelse I norske fjøs gjennom fjøsplanlegging, teknisk utstyr som leilig-robot, gode fôr Fôringslinjer som setter dyra, fôringa og fôrutnyttelsen I høgsete. Det store individuelle forskjeller mellom de ulike dyr I samme besetning når det gjelder fôropptak og fôrutnyttelse. Vi vet også at du kan påvirke grovfôropptaket og fôrutnyttelsen negativt ved mye bruk av kraftfôr. Såkalt substitusjonseffekt. Noe som vil være dumt I forhold til å utnytte det lokalproduserte grovfôret best mulig. Med DLM installert på PC-en, har et mulighet til å legge inn økonomiske parameter på mjølk og kraftfôr. Da vil programmet lete etter den mest optimale gevinsten på individnivå I forhold til fôropptak og fôrutnyttelse. Over tid vil DLM finne de kyr med stor grovfôrkapasitet og høy fôrutnyttelse og utnytte dette gjennom en lågere kraftfôrandel per kilo produsert mjølk I besetningen. Asbjørn, dere har jo begynt å få en del erfaring med DLM. Nå det jo sånn at skal du utnytte kuens grovfôropptak, så det noen krav vi sett for å kjøre DLM. Og det jo, første bud jo at det nok grovfôr på fôrbrettet. Ja. Så dyra har mulighet til å ete grovfôr. Og så ser vi jo det at vi må ha en stabil fôring. Det jo en drøvtygger, og det mikrober I vomma som skal bryte ned dette, og de krever at vi har stabilitet I fôringen fra dag til dag. Det har jo dere erfaring med. Dere flinke både på grovfôrdyrking, og dere har gjort noen tiltak I forhold til fôringen, ikke sant? Med grovfôråret 2018, som alle har frisk I minnet, så måtte vi inn med mye halm og mye kraftfôr. Da satte vi inn en fôrblander. Og rett og slett for å få mjølkekua til å ete halm frivillig. Da hadde vi et relativt vanlig grovfôrår I 2019, så vi fikk nok grovfôr. Så I juni I 2019 så satte vi I gang med det. Fra sommeren I 2019 og frem til nå, når vi I februar I 2020, så har vi hatt nok eget produsert grovfôr som vi har kjørt I blandet, og vi har redusert kraftfôrnivået betydelig. Vi har vært så heldige at vi har hatt tre slåtter, første, andre og tredje slått, med nok rundballer I hver slått, så vi har kunnet blande første, andre og tredje slått. Gjennom hele innefôringssesongen, så der har vi helt stabil fôring med fôr, med det samme fôret nå I hele vinter. Og som en blander så får du blandet fôr, du får ikke noe sortering på fôrbrettet, slik at alle dyr har samme mulighet til å ete seg mette, så sant det ligger fôr der, og det gjør det her. Vi ser det særlig på kvigen, på førstegangskartet, at ytelsen på kvigen har gått opp betraktelig etter at vi satte inn blander. Og det nok fordi at de får tilgang på det samme fôret som de eldre og
ofte høyt rangerte kuen, og at det bedre tilgang på forberedte. Men blanderen gjorde at særlig ytelsen på førstegangskalver, eller kvigen, gikk betraktelig opp. Og når vi satt i gang med DLM, så var vi litt spente, men ytelsen har holdt seg. Ja. På samme nivå. Vi har ikke sett noe på ytelsen etter at vi satt i gang med DLM. Og kraftfornivå har gått betraktelig ned. Det har i dag en gjennomsnittlig ytelse på? Vi ligger på rundt 9500 kilo. Ja. Litt over. Og så har kraftfornivå gått ifra? 34 kilo kraftfor per 100 liter melk. Ja. Og nå ned til under 25. Kan du, vil du si DLM fungerer når det beitesesong? Det fungerer like bra. Som innefôringssesongen klarer fint å skille ut de som har høyt opptak på beite. Så det ingen forskjell på DLM-en på sommerstid i beitesesongen og på vinterstid. Det fungerer fint. Jeg vil da si at du har ganske stabile skifter ute i tillegg til at det stabil fôring inne? Ja, vi driver ikke med ekstrem beiting. Vi fôrer inne også i tillegg. Vi har veldig fokus på å ha bra grovfôr inne, og vi har veldig fokus på å ha gode beiter ute. Der igjen er stabilitet viktig. Hvis du ser på det økonomiske, for jeg jo litt av gulrota her, selvsagt. Du øker bruken av eget grovfôr, på bekostning av innkjøpt kraftfôr. Ja. Hvor mye tror du har klart å spart på besetningen? Det er litt vanskelig å si om konkret hvor mange kroner vi har spart, men for et år siden, i februar i 2019, så gikk det over 500 kilo kraftfôr hver eneste dag ute her i fjøset. Nå ligger vi på grovt sett 200 kilo mindre kraftfôr med samme produksjon. 200 kilo kraftfôr spart per døgn er noen kroner spart. Mm. Og da er jo prisforskjellen mellom grovfôrkostnaden og kraftfôrkostnaden som på en måte gjør det økonomiske utbytte, sånn grovt sett. Ja, jeg vil jo påstå at de aller fleste som driver melkeproduksjon i Norge klarer å lage grovfôret sitt rimeligere enn kraftfôret koster i innkjøp. Og da er det jo også en ren økonomisk gevinst i å bytte ut dyrere fôret med det rimeligere egenproduserte fôret. Ser du noen forskjeller på dyr? Ja, vi kan gå inn på to kuer her. Som er hver er i andre laktasjon. Det er ku nummer 342 og ku nummer 343, så de er omtrent akkurat like gamle. Omtrent like langt ut i laktasjon, og kommer til å mjølke ganske nærme hverandre i total mengde. Den ene ligger nå på 7 kilo mer kraftfôr per dag enn den andre. Og da har DLM-en klart å ta ned kraftfôrnivå på den som har bedre grovfôropptak. Den får mindre kraftfôr, men mjølker omtrent like mye. Men samtidig så vil jo den som kanskje ikke har like høyt grovfôropptak fortsatt få en bra produksjon på den kua. Vi ser en stor forskjell individuelt på kuer som er ellers veldig sammenlignbare. Hva er det? Dette er jo veldig interessant, for du kan jo dra det inn i avlsarbeid, slik at du avler på dyr som har god grovfôrkapasitet og god grovfôrutnyttelse. Blir det gjort her? Foreløpig så har ikke vi foreløpig den luksusen at vi kan gjøre det. Nei. Fordi vi har hatt noen år hvor vi har slitt litt med å fylle kvota helt. Men jeg ser for meg at dette er et nyttig verktøy i avlsarbeid. Du kan rett og slett si at du kan luke ut de som er dårligst på grovfôrutnyttelse. Så kan du heller satse på de som er ordentlig gode på det. Så det er et nyttig verktøy, sånn sett.